Lena Randehag, Mikael Winger, vi får se dere i åndenes makt i høst. Kommer åndene aldri til å forstå at dere utrydder dem? Nei, vi utrydder dem ikke. Vi bare hjelper dem til riktig sted. Hvordan er det mulig å gjøre dette, Lena, og hjelpe ånder over i lyset? Allting bygger på kommunikasjon, lyhørighet for andre verden. Kjenne inn og innkjennende, nærværende i seg selv. Det er første steget til å gjøre det mulig. Så man kan si at det er vel egentlig ikke noen større forskjell mot å snakke med vanlige levende. Forskjellen er da at man har en annen type av kommunikasjon. Har dere vært på oppdrag for åndenes makt og ikke klart å få ro i huset? Foreløpig har det gått bra, heldigvis. Vi får se nå til denne sesongen her også. Jeg satser på det, at det går bra. Lena, du har vært med i veldig mange år. Har du opplevd at det har kommet tilbake og blitt like ille eller verre noen gang? Nei, det tror jeg ikke jeg har vært med om. Tom Strømnes, som er programleder i Åndenes makt, startet med å være veldig, veldig skeptisk. Han er også blitt en believer, og han mener at dette ikke kan fornektes. Hva har dere å si til de av seerne som mener at dette bare er juks? Nei, jeg skjønner at man må oppleve det selv. Det gjør jeg, for jeg også var skeptisk i starten til jeg opplevde det. Og da, ja, du får bli med meg og Lena på tur, så får vi vise dem. Jag är enig. Det är ju så att jag brukar säga så här att har du aldrig upplevt kärlek så vet du inte vad det är. Och har du aldrig upplevt andevärlden så är det samma sak. Det är en subtil energi som måste upplevas.